Ok, nå har man lagt det på plass, får vi se om det er den rette plassen å ta det oppe, eller om vi skal gå nede. Sånn som nå her i dag, så prøver vi oss å forbedre stiene, og det kan være at vi legger, primært vi legger stein. Hvis det er altfor bløte myrer, så legger vi gjerne plank. Det virker som en litt for... Okay. Er det bedre? Ja, mye bedre. Nei, det er alltid mange måter å gjøre det på, vet du. Så noen har mye erfaring, og noen har lite, og... Resultatet blir alltid bra. Ja da, vi får det til.